Hjertelig velkommen til alle sammen. Jeg heter Einar Flyn og er forlagssjef i Abstrakt Forlag. Dagens lanseringsarrangement gjøres i samarbeid med Vestre Viken helseforetak og PIO, som er altså pårørende senteret i Oslo. Jeg har etter hvert gitt ut nok så mange bøker om ulike forhold innenfor det psykiske helsevernet, men jeg finner en særlig stor glede i å være forlegger for boken vi lanserer i dag. Inn i katastrofelandskapet, erfaringen fra basal eksponeringsterapi. Den presenterer en behandlingsform, også basal eksponeringsterapi, forkortet BET, som er utviklet av psykologspesialist Didrik Hegdal og medarbeidere over de siste 20 årene. For å hjelpe mennesker med omfattende og individualiserende helseutfordringer, og går slik langt utover å bare fremføre en kritikk av dominerende behandlingsformer og måter å tenke psykisk helse og behandling på. Og det gjør etter min skjønn denne boken særdeles viktig. BET snur bokstavelig talt på mye av det som er vanlig behandling hodet, og gjør dette forankret i et solid verdigrunnlag og robust teori, og i en stadig voksende dokumentasjon om resultater, som redusert symboltrykk, bedret psykosocial fungering, redusert bruk av psykofarmaka, tvangsbruk er nærmest eliminert, redusert antall innleggelser, og så videre. Inn i katastrofelandskapet gir en innføring i de grunnleggende prinsippene i BET, men svært viktig. Den presenterer også fire kvinners og en pårørendes erfaring med denne behandlingsformen. En usedvanlig viktig del av boken. Boken er i dag i salg i bokhandelen her på Litteraturhuset i første etasje, fordi det erfaringsvis er vanskelig å få denne type bøker ut i de fysiske bokhandlerne, som har andre prioriteringer, så er det trolig lurt å ta med seg en bok herfra i dag. Dagens program er som følger: noen innledende ord ved Kirsten Hørte, så blir det innledninger fra Didrik, Kristoffer og Jan, så blir det en pause, så har vi dessverre et sykdomsforfall ved at Victoria ikke kunne komme i dag på grunn av sykdom. Så da flytter vi Tormod opp, og så bruker vi den tiden som vi da får til disposisjon ekstra, til å ha en liten panelsamtale før vi åpner for spørsmål fra salen. I pausen så blir det servert kaffe, te og vann bakerst i lokalet her. Og fordi vi har et stramt program, så ber jeg alle om å finne tilbake igjen til plassene sine til oppgitte tider. Og så ber jeg alle om å slå av lyden på mobilene sine, hvis dere ikke allerede har gjort det.
Jeg har da gleden av å gi ordet til Kirsten Hørte, som er klinikksjef i Vestre Viken. Vær så god.